Skal jeg inn der? Her blir været, tror jeg. Rett frem der. Der da. Sitter ikke fast? Nei, nei. Oi, oi, oi. Det ikke tenner igjen nå. Ja. Oh yes. Her har du ikke vært før.
litt oppe i sola her. Et dårlig sted. Rett fram. Bra det. Da skal jeg da uten fart. Yes.